Tredjeplass. Olsenbanden og Dynamitt-Harry går amok. Olsenbanden og Dynamitt-Harry går amok fra 1973 er den fjerde Olsenbanden-filmen og ble regissert av Knut Bovim. Det er den største saken vi har prøvd vår på. Det låter hele mangs, det der en gang, det låter jo... Utmerket, da er vi enige, og da kan vi sette i gang. Totalt ble det laget 14 filmer i serien om de tre gangsterne fra kampen i Oslo. Filmene ble spilt inn mellom 1969 og 1999, med Arve Oppsal, Sverre Holm, Karsten Byring, Aud Schønemann og Harald Heide Steen Junior i hovedrollene. Hallo! Hei! Velkommen til et unnskyldning! Harry, da, du tar deg sammen, Harry! Av veien, amatør! Amatør? Vil du få den ut øyeblikkelig? Få vekk! Fort! Alt er tima og tilrettelagt, klappet og klart. Ta godt imot regissør Knut Bovim. Velkommen, Knut. Takk, takk. Man blir jo veldig godt humør av den musikken her, da. Ja. Blir du det også? Jeg har hørt den noen ganger. Ja. Jeg var litt lei den, altså, egentlig. Ja. Det er sånn du lever med. Det er sånn du lever med, ja. Jeg skjønner. Du, la oss gå tilbake igjen til helt på slutten av 60-tallet. Da kom du altså over den danske versjonen av Olsenbanden, og tenkte at dette må vi lage en norsk versjon av. Ja. Var rollen bekledd da? Tenkte du liksom at... Nei. I mitt hode så var det Karsten Byring som skulle være Egon Olsen. Karsten Byring som skulle være Egon Olsen? Han var hjernen. Han skulle være hjernen. Og Arve skulle være musklene. Men så viste jeg denne filmen til Arve og så sa at... Hva synes du da? Jo, da sa han. Jeg skal ha hovedrollen. Og dermed... Nei, men blar opp, sa jeg om. Vi fikk alltid sånn man ville. Og så satte dere da i gang å lage da en norsk versjon av den første utgaven av den danske Olsenbanden. Ja. Og vi kan jo da unne oss et klipp fra da, denne første Olsenbanden-filmen, som jo på mange måter gir oss en påminnelse om at filmens egentlige opphavsland er Danmark. Hyggelig å se bare kjente ansikter. Hvor er Ulla? Hvem? Du er på Arbe. Du kjenner ikke Ulla, hun flyttet hit for et år siden. Ja, det er filmstjerna våre. Ja, det er forlovet min. Hva? Ja, jeg er hennes manager. Nei. Takk som byr, jente. Nå må dere pigge. Nå skal vi begynne å prate butikk. Så kom igjen! Kutt! Kutt! Dette er en stor sak. En sak på internasjonalt plan. Er det porno? Porno? Jeg visste det. Det er Max Egon, alle tiders. Du skjønner at Ulla, forloven min, hun har fått tilbud om kontrakt i utlandet. Og... Nei. Er det porno, ja? Knut, jeg tenker på, hvem var det dere henvendte dere til egentlig når dere lagde den første filmen? Hva var publikum her? Nei, det er så bredt som mulig, men i dette tilfellet så fikk den faktisk en voksen, ikke voksen, men ungdomsgrense. Ja. For barna fikk ikke lov å se dette her. Det kan man jo skjønne. I hvert fall den gangen så var det... Ja, jeg er ikke så veldig glad for å se de der greiene der nå. Men ja. Historie er historie. Ja, jeg synes det er kjempegøy. Min damer og herrer, ta godt imot Brita Møystad Jenkseth. Hun har også kommet inn her. Filmviter, filmentusiast og av og til også filmanmelder. Brita, disse filmene fikk jo alltid dårlig anmeldelse. Ja, men det er jo ikke uvanlig når liksom det ekstremt folkelige møter kultureliten, som jo da forventer seg helt andre estetiske og innholdsmessige temaer. Men det som slår meg når vi ser dette klippet her, ja, er at hvis vi tar bort humoren
og dette buskisgreiene, så er vi jo egentlig på bakrommet til Tony Soprano på nattklubben hans på Badabing. Det er jo det. Men Knut, hvordan reagerte du på anmeldelsene når de kom? Nei, vi hadde jo pantsatt hus og hjem, og hver jævlig dårlig kritikk. Da liksom så jeg det ene soveværelset forsvinne etter det andre, og så videre. Men forandret kritikken seg etter hvert som filmene ble flere? Altså, eller var anmeldelsene grabba hele tiden? Nei. Det var en av dem, jeg husker ikke hvilken det var, men da ringte Roald Øyen til meg om morgenen og sa, Knut, dette går gærent. Du har fått en femmer i Dagblad. Men anmelder er jo en ting, en annen ting er jo det norske folk, og de likte den. Og hvorfor tror du disse filmene ble så populære, Britta? Ja, så til tross for sitt danske opprinnelse, så er det jo kanskje noe av det norskeste som finnes, er dette opprøret mot makta, og det å ha lyst til å vinne den millionen i lotto, og eventuelt stjele den, det er åpenbart ikke noen forskjell. Og så disse utrolig rare, bizarre, i bunn og grunn koselige figurene, da. Du, filmens hovedkarakterer er jo da dessverre ikke blant oss lenger, men det er én karakter da, som praktisk talt vokst opp med å være en del av Olsenbanden-familien. Bare se her. Så går vi. Kan se mye klokka her? Ja. Den kvart over 7, gutten min. Nei, det ikke det han har tål over. Det. Er det knallerten din? Ja. Mm. Er den trimma? Ja. Ja, er den trimma, eller? Ja, så klart. Hvor mye fart gjør den da? 100, tenker jeg. De klarer seg, men bråker den fælt? Ja, hvis jeg peller av potta, så. Jeg må snakke litt med deg. Ikke noe med bier og blomster, vel? Nei. Nei, det ikke vanskelig. Du vet, når dette en bassevalborg, ja. Så stor han har blitt, du. Vi kjente nesten ikke en, ja. Han var jo mye mindre da han var liten. Ta godt imot Basse, eller rettere sagt Pål Johannessen. Pål, hjertelig velkommen skal du være her. Takk. Du, hvordan var det å være med på dette Olsenbanden-eventyret? Ja, det var fantastisk. Det var så gøy å komme ned i studio og se alt jeg hadde snekret opp i dekken og alt mulig med alle de forskjellige rommene vi hadde i studio i Keisersgate. Og veldig trivelig å treffe disse folka. Ja. Og når du da vokste opp som en del av Olsenbanden, hva var kommentarene fra venner og skolekammerater? Og... Nei, det var mye fri på skolen da. Det var jo, skal du si, der. Ja, skal du si, ja. Bare glede, altså. Ja, veldig moro. Hva var det morsomste med innspillingen da? Ja, kanskje å kjøre til settet med å sitte på med Arve i bilen og kjøre med Arve som kjørte i sin egen bil og Sverre foran og Karsten og Aud og jeg i baksetet gjennom Oslo byen. Det var veldig humor. I den første filmen, Knut, så er det jo sånn at Valborg og Kjell har flere unger. Ja da, det har i hvert fall to til. Ja. Hvor ble det av dem? Nei. Etter hvert. Det takker jeg Erik Balling i Danmark for. Ja. Da han ble så dritt lei av de der barna på settet. Ja. Så han kuttet ut to stykker, så det bare var en igjen. Tusen takk skal dere ha alle tre for at dere var her og delte deres tanker om Olsenbanden i det. Med en applaus. Vi skal straks skifte til nyhetene på denne kanalen, men når vi er tilbake så kårer vi Norges beste film gjennom tidene. Det vet jeg du ikke vil gå glipp av. Vi ses etter sporten. Stillingen!